Hei, nå står jeg foran inngangen til Bula Zone, som er der forhandlingen foregår her på Kopp. Det er dag tre, og inntrykket så langt fra dag tre, eller fra Koppen, er at de fleste er opptatt av at det er tidlig forhandlingen enda, så man kan ikke vite helt hvordan det går. Stemningen er generelt bra, men det som har kommet opp som en sånn snakkes her nå, er jo at de landene som kaller seg for like-minded group, som er ganske mange store utviklingsland eller mellominntektsland, anført av Saudi-Arabia og Iran, men også Kina, India og Pakistan, Filippinene og andre store land er med i den gruppa. De vil ha pre-2020-mål opp på agendaen, altså hva skal landene gjøre før 2020. Det vil de også skal diskuteres her på COP, ikke bare hva landene skal gjøre under Parisavtalen, som da er etter 2020. De rike landene vil da helst ikke diskutere det de skal gjøre før 2020. De vil diskutere det som er under Parisavtalen fra 2020 og videre. Så Fiji prøver å megle og har sagt at vi kan ta en egen diskusjon om det her på lørdag. Men det blir spennende å se om det her fører til at det blir mye trenering i forhandlingen, og hvordan det går videre.